Hei, jeg heter Christian Mikkelsen, og den 16. april, det en dato jeg gleder meg til, for da skal jeg være med sammen med Kristine Riis, som ikke her i dag, fordi hun syk, men da skal vi lede Gullsnutten, som en prisutdeling for alle YouTuberne der ute, så følg med da, jeg tror det blir hyggelig.